to skocza... Nie! Zbierzyłem! A kolejny już rozdaj, gdzie mamy? To nie wiem, co robimy. Vi filmer her. Det en ordinær fie her. Nå er det kjent.
alle. Og det er Ile som satt opp for det, og Simen. Meg. Og dukkefamilien. Duk. Mr. Duk. Ja, ta det av. Ile, faktisk. Faen.